ラララララララララ、そんなにもない。Jeg skal ikke komme til den, den skal komme til meg. Global Blue Tax Free. Fridays. Det her mamma alltid nevner når hun sier et sted å spise. Det er bedre en liten paraplykrasj. Jeg synes du sa det var bare 200 meter, ja. Man må si litt av hvert, hun. Jeg har gått på frisken snart. Men jeg husker ikke at det var så langt bort. Det må jeg innrømme at det gjorde jeg ikke. Nei. Jeg lurer på om det ikke er her, ja. Det er for dumt. Det er snakket jeg til. Ja, nei, jeg vet ikke. Jeg trodde det var her et eller annet sted. Men vi har ikke gått forbi det, så vidt jeg har sett. Nei. Jeg har gått forbi alt. Ja. Er det det da, kanskje? Ja. Det er Tanum det står på utsida, så vidt jeg husker. Ja, men nå er vi jo snart på slutten her. Ja, men jeg trodde det var litt lenger opp i gata enn det her. Thank you.